skal vi dele ut den største pokalen også til jentene. Årets Norgesmester. Jeg føler starten av dagen, den begynte litt dårlig. Jeg var litt stressa og egentlig litt nervøs. Og så ble jeg litt mer fikron og sånt, så da ble kansene mye bedre og spilte mye bedre også. Jeg har jo fremtidige mål. Jeg ønsker å spille i Eliteserien. Og jeg har mest lyst til å få Runar opp i Eliteserien, så spiller jeg for laget til Eliteserien. Jeg skal spille andre divisjon til sesongen som kommer nå, og vi har jo som mål å holde oss der. Jeg heter Emilie Haraldsen. Jeg spiller for Runar.